Ja, nå har vi funnet oss en fin leirplass her ved vannet. Bjørn har laget et bål for å jage vekk de ville dyrene. Han er helt klar. Pass på, bare pass på teltduken. Nå ryker den da. Andre ting jeg passer på. Det er løvepinnen. Hvis løven skulle komme. Ja. Så har jeg det med. Jeg gir meg kakke i hodet. Jeg får se tilbake. Så du det? Nei, Kristin sa det, og jeg har alltid gjort. Så det er mitt bil.